Forleden dag så såg jeg debatten på NRK der temaet var koronavirusvaksinen. Og det er jo et tema som engasjerer meg, og når jeg ser sånne debatter så blir jeg gjerne litt sånn oppjaget. Jeg får lyst til å kommentere ting, skriger litt til TV-skjermen. Nei, det er ikke helt sant. Jeg er en rolig person, så jeg skriger mest inni meg i så fall. Men det er litt frustrerende å høre debattanter si ting som du ikke kan motsi. Og i dette programmet her så hadde de jo med noen fagpersoner, men de hadde jo også med et par personer som var kritiske til vaksiner. En av dem var Sølje Bergmann. Og siden jeg ikke var med i panelet selv, så fikk jeg lyst til å bare kommentere noen av de tingene som Sølje Bergmann sier. Fordi jeg føler ikke hun var helt ærlig i programmet, og det føler jeg har lyst til å klare litt opp i. Så jeg skal spille av de klippene som Sølje Bergmann var med i, og kommentere eller reakte litt til det. Men før jeg starter, så håper jeg dere vil sjekke ut min Patreon, der dere finner både foredrag, og dere finner lydbøger av bøgerne mine, og dere finner over 100 episoder av min podcast, der jeg snakker om kritisk tenking, ting som skjer i hverdagen, teknologi og alt som interesserer meg. Og så vil jeg minne på at under videoen her, så vil du finne en lenke til noen av de nyeste bloggpostene jeg har skrevet om blant annet koronavaksinen, om svineinfluensa, pandemivaksinen og hva som skjedde med den. Og bør egentlig de erfaringene fra 2009 gjøre dere usikre på koronavaksinen? Og hvordan lages egentlig den koronavaksinen? Hva er det egentlig vi kommer til å få? Vel, alt det kan du få svar på ved å ta en kikk på linkene under. Og der vil jeg jo lenke til selve debattenprogrammet på NRK, så du kan se hele hvis ikke du har gjort det allerede. Så da går vi over til å se hva Sølje Bergmann hadde å si i debatten for noen dager siden. Ok, Sølje Bergmann, du er skuespiller, har deltatt i denne vaksinedebatten i en årrekke. Velkommen tilbake, får jeg si, Vanesjen. Ja, takk skal du ha. Hva er grunnen til at du er skeptisk til vaksiner? Ja, takk for at du sier skeptisk, Fredrik, fordi det er viktig for meg. Bevisst ordvalg, faktisk, ja. Bevisst ordvalg, sier jeg, ja. Ikke sant? Fordi jeg har fått litt eksempel som en vaksinemotstander, som jeg ikke er, så det er viktig faktisk å presisere for å holde også debatten på et sunt og adekvat plan. Ja, Sølje gjør et nummer ut av at hun er ikke vaksinemotstander. Hun har bare en sunn skepsis til vaksiner, og ikke det bra. Jo, hvis det var sant det hun sa, men som vi skal se litt senere, og jeg skal komme tilbake til det snart, så vil jeg ikke helt gå god for den påstanden om at hun ikke er en vaksinemotstander. Adekvat plan. Så jeg er sunn skeptiker, og det er noe med, altså jeg tror det er iboen i oss mennesker, jeg har også referanse til nå til Wasim, at det er noe som bor i oss mennesker, og når det blir i kombinasjon med redsel, da, så prøver jeg hele tiden at det er den sunne skepsisen som skal på en måte seire, og det handler om at jeg er nysgjerrig, jeg bryr meg om hva jeg putter i kroppen min. Så den sunne skepsisen handler egentlig bare om at jeg er ute etter informasjon for å bli trygg. Ja, nettopp. Og hvis vi snever oss da inn mot akkurat denne nye genetiske vaksinen, hva er det som da gjør deg skeptisk? Igjen så er det litt den der at jeg er skeptisk før vi får disse svarene på bordet som vi alle står nå og venter på, og tripper jo litt, fordi vi er jo redde, og jeg vil også berømme, og derfor, men jeg fortsetter å påberope meg retten til å være sunn skepsis til jeg vet enda mer, og vi har jo enda ikke fått et svar, så jeg vil hverken svare ja eller nei. Men hva slags svar er det du venter på? Fordi det endelige svaret om bivirkninger og sånt kan ta årevis før man får en fasit. Ja, absolutt. Så hvor lenge vil du vente? Ja, hvor lenge må jeg vente? Dette snakket jeg også med noen om på bakrommet i sted. Hvor lenge må jeg vente? Men det viktigste er nå at jeg følger nøye med på hva de store sier. Og så er jo dette, altså pest eller kolera er det jo for mange når vi er redde for disse bivirkningene. Og det er jo bare å trygge oss og gi oss god informasjon, slik at vi kan bli trygge på at valget vi tar er riktig. Det er ikke verre enn det. Bare beskriv. Ja, ok. Så Sølje sier altså at hun bare stiller spørsmål. Hun søker bare informasjon, hun ønsker å føle seg trygg før hun velger om hun vil ta vaksinen. Og det høres jo fornuftig ut, men la oss se litt på historikken til Sølje. Fordi hun har 3 barn. Hun har gitt de 2 vaksiner, så vidt jeg har skjønt, utifra ting jeg har lest i media. Det er vaksinen mot polio og vaksinen mot stivkrampe. Hun har ikke gitt de MMR-vaksinen, og hun har gått ut i media og argumentert mot MMR-vaksinen. Blant annet med tåbelige argumenter som at det er sunt for barn å få meslinger, det er sunt for de å få disse sykdommene, når vi vet veldig godt at det ikke er.
For det første så døy 2-3 per tusen som får meslinger, til og med i den vestlige verden, til og med i Norge, der vi har et fantastisk helsevesen, vi har god ernæring, vi har rent vann og alle ressurser, så døy enkelte av meslinger. Og i tillegg så vet vi at hvis du får en meslinginfeksjon, ja, så blir immunforsvaret ditt svekket i opp til flere år etterpå, som gjør deg mer utsatt for andre smittsomme sykdommer, og dermed øker risikoen totalt sett også utover bare meslinger for at barnet ditt skal bli sykt og potensielt sett få en alvorlig skade eller døy. Og meslinger er jo en ekstremt smittsom sykdom. Før vi fikk vaksine mot meslinger, så fikk omtrent 99% av alle mennesker meslinger. Og som sagt, 2-3 per tusen døy, i tillegg så er det en relativt høy andel av alle som blir smittet, som ender opp på sykehus med komplikasjoner fra lungebetennelse og andre ting. Og det er ikke bare dødsfall som er det farlige, i tillegg til at noen får døy, så er det jo noen som får varige hjerneskader, som blir døve, som blir lamme, og så videre. Så meslinger er ikke noen trivelig sykdom å få, og takk og pris at de aller fleste foreldre velger å vaksinere ungene sine, sånn at ungene til Sølje kan føle seg trygge selv om de er uvaksinerte. Fordi ved at mange nok vaksinerer seg, så har vi i praksis flokkimmunitet, som beskytter alle de rundt dere som enten ikke kan få vaksine, eller har fått vaksine, men kanskje ikke responderte godt på den, sånn at de ikke egentlig har noen god beskyttelse, eller det er veldig utsatte individer med nedsatt immunforsvar eller andre sykdommer. Og de beskytter med, inklusiv de som velger aktivt å ikke få vaksinen, eller rettere sagt, siden dette er barn, så er det jo foreldrene deres som velger at ikke de skal få vaksinen. Men vi har altså en vaksine mot meslinger, og den vaksinen vi bruker i dag er en del av trippelvaksinen, MMR-vaksinen, som beskytter mot meslinger, røde hunder og kusma. Og barn får den to ganger. De får den når de er 15 måneder, og de får den igjen i 6. klasse, og vil da være beskyttet livet ut for meslinger. Det er altså en veldig god vaksine som gir veldig god beskyttelse livet ut mot meslinger. Men kan den være farlig da? Vel, den vaksinen har jo blitt gitt i Norge siden 1981 til de aller fleste barn. Det vil si at kanskje 1,5 millioner norske barn har fått den vaksinen. I tillegg så har jo hundrevis av millioner av mennesker i resten av verden fått vaksinen. Og hva vet vi om sikkerhet? Vel, norske data viser at de har registrert en alvorlig bivirkning ifra MMR-vaksinen. Så hvis man regner litt på det da, hvis det har vært en alvorlig permanent bivirkning av kanskje rundt 1,5 million vaksinerte barn, så gir det en risiko for alvorlig bivirkning på 0,00067%. Risikoen for å dø av meslinger er 0,3%, og litt høyere hvis du tar med komplikasjoner som alvorlig lungebetennelse eller hjerneskade. Så der har du risikoen altså, der har du risikoanalysen. Fordi det Sølje glemmer, det er at ja, der er en liten risiko ved å gi barnet ditt vaksiner, eller få vaksiner selv. En sjelden gang så tar noen alvorlig skade av det, dessverre. Men da er det kanskje mange som tenker at lake kanskje bare lavere å få vaksinen, fordi da slipper vi risikoen for bivirkninger. Men det folk glemmer er at det å velge å ikke ta vaksinen, det er å ta et aktivt valg om å akseptere andre bivirkninger, nemlig bivirkningene ifra de sykdommene som vaksinen skal beskytte deg mot. Så bivirkningen fra vaksinen har en risiko på 0,00067%. Men risikoen ved å ikke ta vaksinen for å dø er 0,3%, et veldig mye høyere tall. Så det ved å velge vekk en bitteliten mikroskopisk risiko for skade fra MMR-vaksinen, så velger du aktivt en mye, mye høyere risiko for å faktisk bli syk av meslinger, og kanskje dø eller få skade permanent fra det. Og så er ikke det helt sant, fordi det regnestykket mitt ville ha gjeldt i en verden der ingen var vaksinert. Men i Norge så er jo som sagt de aller fleste vaksinert, så vi har praktisk talt flokkimmunitet, som gjør at ungene til Sølje er beskyttet av meg, og sannsynligvis deg, og veldig mange andre i dette samfunnet. Så hun snulte jo litt på det at vi andre har tatt den risikoen, hvor en liten han er, sånn at hun slipper å ta den, og også slipper å måtte lide under risikoen ved å ikke ta vaksine.
risikoen der jo fortsatt, spesielt hvis de reiser til andre land og sånn. Men her i Norge så jo risikoen for å få mestlinger, selv om du uvaksinert, veldig liten de fleste steder. Så når Sølje sier at hun bare ønsker mer informasjon, hun ønsker bare å føle seg trygg, hun ønsker gjerne langtidsdata på vaksiner, vel, da har du jo MMR-vaksinen, som brukt i 30 år, som gitt til millioner på millioner mennesker, og som vi vet ekstremt effektiv og veldig, veldig trygg. Og allikevel så velger hun den vekk for sine barn. Da må jeg jo stille spørsmålet, hun egentlig interessert i informasjon? Eller har hun egentlig bare bestemt seg for at den vaksinen vil hun ikke ha? Har hun bare valgt å sette sin egen veldig begrenset kunnskap på feltet, og sannsynligvis ideologi, over faglig konsensus, over et samlet fagmiljø internasjonalt som enige i at MMR-vaksinen effektiv og trygg? Så når hun hevder at hun bare søker informasjon og vil ha gode svar, vel, svaret på om MMR-vaksinen trygg har vi hatt veldig, veldig lenge, men Sølje velger å ikke lytte til de svarene hun får, og da det ikke helt ærlig det hun sier i debatten. Ja, kan jeg bare skyte inn en ting som litt viktig der, Fredrik, og det at jeg kommer aldri til å si til noen ikke ta en vaksine, eller noen vaksiner, fordi det har jeg ingen rett til å si, og jeg ingen ekspert på det området. Så når jeg ytrer noe, så jeg prøver ikke egentlig, hvis jeg vet ikke om det direkte rettet mot meg, Ingeborg, men, nei, men det må så tvil. Nei, ja, ikke sant? Så det er ikke det at jeg ønsker å så tvil, men jeg påberoper meg den retten som jeg har blitt gitt til å stille spørsmål og ønske svar deretter. Så bare sånn at jeg liksom oppe og vet at jeg er ikke motstander av vaksiner, og mine barn har fått vaksiner, og det eneste jeg ønsker er bare det sannhetsserumet som gjør oss, meg selv, og jeg tror mange med meg, trygge. Ja, som jeg sa i sted, så er jeg ikke helt overbevist om at det er sant. Det Sølje driver med er jo det vi gjerne kaller for jacking off, eller just asking questions, som er en populær metode hos blant annet vaksinemotstandere til å fremstå som om de er bare åpne, de er bare nysgjerrige, de ønsker bare å ha god informasjon, som jo Sølje allerede har sagt tidligere i programmet. Men problemet med disse menneskene er at de stiller spørsmålene, men de har absolutt null interesse av svaret. For som jeg har sett tidligere, svaret på om MMR-vaksinen effektiv og trygg, den har vi jo, og allikevel så bare ignorerer Sølje det. Så den der ideen om jeg vil bare stille spørsmål, legge bare nysgjerrig og åpen, det handler kun om image. Hun ønsker å fremstå som åpen og nysgjerrig, men i realiteten så vil hun ikke lytte til svar, for det hun har bestemt seg allerede. Hun vet hva hun mener om vaksiner, og det handler nok mest av alt om ideologi og livssyn, en frykt mot det unaturlige, en frykt mot kjemikalier, som hun snakket om i media tidligere, og ikke at noen skal sprøyte farlige kjemikalier inn i kroppen, som om ikke alt er kjemikalier, som jo T-skjorta til Ingeborg Senneset så fint presiserer. Sagt i media tidligere at hun mener vi vet for lite, som sagt, disse kjemikaliene vi sprøyter inn i kroppen, mye mindre enn det vi vet om sykdommene, så hun mener at det er på en måte bedre å la ungene bli utsatt for en sykdom vi tross alt kjenner til, og som har eksistert i veldig lang tid, enn å utsette dem for vaksiner som hun mener vi kjenner mindre til. Men det er jo ikke helt korrekt, fordi hvis det hang på greip, så ville hun sagt at en vaksine som drepte 2-3 per 1000 som fikk den, det vil si at mange hvert eneste år ville bli drept av vaksinen, ville jo selvfølgelig hun sagt, ikke tale om, den skal ikke mine barn ha. Og jeg hadde vært helt enig med, og selvfølgelig skulle ingen fått en sånn vaksine, og han ville jo selvfølgelig aldri bli godkjent. Men det er jo realiteten hvis meslinger hadde vært vaksinen, hvis risikoen ifra faktisk meslingssykdom var den risikoen vaksinen hadde. Og den aksepterer hun jo. Men risikoen for en vaksine som ekstremt
mye mindre, mer enn 1000 ganger lavere, den vil hun ikke akseptere. Så det henger jo ikke på greip i det hele tatt. Og grunnen til at jeg reagerer så på dette er fordi jeg føler NRK har gjort en litt for dårlig jobb med å invitere henne på dette programmet. Jeg skjønner at de ønsker å ha noen som på en måte representerer folket og usikkerhet og skepsis mot vaksiner. Men Sølje har jo en historie med å ha spredd vaksinefrykt. Og det å så disse her små frøene av frykt er fryktelig farlig. Fordi folk vil jo det beste for sine barn. Og hvis de er litt tvilende til om vaksiner er trygge, så kan det være fort å velge de vekk fra barnet sitt. Men det jeg ønsker å si i denne videoen er jo at hvis du velger vekk en liten risiko fra vaksiner, så gjør du i praksis et aktivt valg om å utsette dine egne barn for en mye, mye større risiko som er knyttet til sykdommene de ellers ville vært beskyttet imot. Og den motstanden følte jeg ikke at du egentlig fikk tilstrekkelig i debatten, så jeg følte for å lage denne videoen. Men vi skal se litt mer av hva hun har å si. Prøvkaniner da, ok, Bergman. Ja, nei, det er akkurat det han sier, at, eller du refererer til at skremt vann av mennesker. Jeg tenker på, i forbindelse med det, om å være skeptisk da, så handler det så mye om at vi, for å trygge oss nå som står i en sårbar situasjon, og som tar disse hensynene nå, og vi er med på sosial lockdown, og vi tar avstand og sånn, så er det så viktig at dette blir den informasjonen som du snakker om da, Bente Høie, om å gi trygg informasjon på at, hva vet de nå om hvor trygt det er at ikke det skjer, fordi det er der man blir liksom litt sånn ja, selvsentrert, da. Jeg vil jo ikke være den ene av den millionen som kanskje utvikler en autoimmun sykdom eller sånt nå, så det er den frykten. Det vinner jo litt også i forhold til solidaritetsspørsmålet for noen mennesker, og det er der vi bare trenger å bli trygge da, på at vi vet nå, liksom, ja, sjansen for bivirkninger er til stede, at man bare er ærlig, jeg bare ønsker sannhet, jeg er ærlig, så kan man ta, som du sier da, vente frie valget. Hva skal til for at du tar den? At jeg er trygg nok på at det jeg har fått av informasjon og det som har kommet frem gjennom forskning og sammenlignet med kunnskap vi har fra før og i vitenskapsbildet, det store vitenskapelige bildet som sådan, er at det er trygt nok til at jeg som person føler at jeg har fått nok informasjon som gjør at jeg tenker yes, let's do it. Ja, det siste der hun sa har vi jo sett ikke egentlig er sant, for da vil jo ha valgt de ungene sine med MMR-vaksinen. Men det er interessant det hun sier om hun ønsker ikke å være den ene av en million som får en autoimmun sykdom. Og det er et veldig godt eksempel, fordi vi har en annen vaksine som gir autoimmun sykdom en sjelden gang. Og det er sesonginfluensavaksinen. Det er ganske gode data på at den helt vanlige sesonginfluensavaksinen fører til at kanskje 4-7 per million vaksinerte ender opp med noe som heter for Guillain-Barré-syndrom, som nettopp er en autoimmun, nevrologisk sykdom. Så eksempelet hun bruker med en av en million og autoimmun sykdom, det er faktisk veldig nærliggende til et eksempel i forvirkeligheten. Så hvis sesonginfluensavaksinen i en håndfull mennesker per million vaksinerte kan ende opp med autoimmun sykdom, altså Guillain-Barré-syndrom, er ikke det et godt argument for å unngå den vaksinen og slippe den risikoen? Vel, som jeg nå har snakket om flere ganger tidligere i denne videoen, så må man altså se på den andre siden av ligningen, for det ved å velge vekk en risiko, så velger du aktivt en annen risiko. Og hva er størrelsen på den? Jo, den er veldig mye større, for det vi vet er at hvis du får influensa, hvis du blir smittet av influensaviruset, så er det omtrent 10 ganger så mange som får Guillain-Barré-syndrom. Så det er altså minst 10 ganger større risiko for å få Guillain-Barré-syndrom hvis du ikke vaksinerer deg. Og det er ikke helt sant, fordi i dette regnestykket som man husker på at ikke 100% blir smittet av influensa hvert år. En estimerer jo kanskje rundt litt under 10%. Så risikoen er kanskje omtrent den samme for denne veldig, veldig sjeldne sykdommen, enten du vaksinerer deg eller ikke. Men fordelen med å vaksinere seg er jo at du for det første slipper å få influensa selv, men ikke minst at du bidrar til å beskytte andre i samfunnet som ikke kan vaksinere seg, eller som er mye mer utsatt for å få alvorlige konsekvenser av en influensainfeksjon. Så alt i alt så peker jo det regnestykket i retning av at det definitivt er mest fornuftig å velge å ta influensavaksinen, selv om det er en bitteliten risiko ved å gjøre det. Og det tror jeg ble mine avsluttende ord i denne videoen. Takk for at du så på.
Takk også til alle dere som støtter meg på Patreon, fordi ved at folk støtter meg inn på Patreon, så gjør det mulig for meg å lage mer sånn innhold. Og på skjermen nå så ser du navnet til en del av de som har støttet meg på Patreon, som har fortjent en liten shoutout. Takk spesielt til dere. Og husk å sjekke ut linkene under her, der du finner link til bloggposter som forklarer mer om influensavaksine og koronavaksine. Og så driver jeg også med en livestream som jeg kjører nesten hver kveld eller natt. Så hvis du ønsker å få med deg den, må du huske å abonnere på kanalen min og trykk på thumbs up og trykk på den bjella så du får varslinger. Da vil du få beskjed når jeg setter i gang livestreams, og da kan du delta med spørsmål og delta i praten i chatten der. Og de livestreamene blir lagt ut som podcast inne på min Patreon, hvis du heller ønsker å høre det som en ren podcast. Så det var det. Takk for at du så på. Jeg håper du ble litt klokere, og så ses vi igjen i neste video.